skals leie. Til lydprøven så skal vi spille en lek som heter et grepp av kvinnfolk. Den det Narve selv som har skrivet. Jeg lurer på om det var Skjerjen som har komponert nå, men nei, det var det ikke. Melodi nummer to. Spellmanns Rheinländer etter om Sjur Hersevold. Melodi nummer tre. Polka Masurka fra Årdal etter Sjur Eldegård. Melodi nummer fire. Vals etter om Nils Bjørnheim. Nummer fem. Hamburger fra Vadheim. Og nummer seks. Rivedølen Rheinländer etter om Arne Rivedal. Vær så god, og mye lykke til!